tre kampene sammen med Christian Jonsen og Aalesund. Men akkurat I en sånn jubileumskamp så kunne man kanskje ønske seg Jostein Grine der. Det jo mannen som kanskje mer enn noen andre har betydd mest for denne klubben. Både som spiller og trener. Han var jo selv med å skyte dem opp I Eliteserien. Første gang I 1996, trente dem. Hadde rykket opp I 2009. Siden den gang så har de altså vært på landets øverste nivå. Det ser lyst ut også denne sesongen, men det avhenger litt av hvordan det går I denne matchen mot Aalesund også. Blir det tap her, så det om mulig enda åpnere I bunnen av Eliteserien denne sesongen. Det gjenstår å se om denne kvelden vil skrive seg inn som en av de vakre eller en av de grusomme I en relativt kort historie til FK Haugesund. Det jo to egentlig vellykkede sammenslåingsklubber som spiller I Eliteserien nå. Ganske ferske klubber også Sarpsborg 08. Som nevnt det mange som har gjort forsøk på å slå seg sammen med flere mindre klubber. Hvor man aldri har vært I nærheten av å komme så langt som det FK Haugesund har gjort. Og det har blitt en klubb som innbyggerne I byen stolte av og klart å samle seg om. Ut på kaptein Terkelsen innlegget mot Eskesen forbi Søben helt over til Njai. Han skyter og Grytebust ut I full strek. Terkelsen ute på høyre sida der. Faktisk spilleren med flest målpoeng av samtlige I Haugesund-kroppen denne sesongen. Det en veldig svett åpning på kampen for Aalesund. Det henger fortsatt på kroken til araberne. Og så kommer skåringen! Og han gjør det igjen! Godt satt også. God bevegelse. Godt slått. Bra med kraft. Lurer han inn ved nærmeste stolpe. En stor del av den korte historien på Sør-Vestlandet. Begynner å leite. Slipper mot Njai. Det bra slipp også. Innlegget glimrende. Og Grytebust slår den I egen spiller og I mål. Og Søderlund og Haugesund, de foran med to I det vi har spilt I underkant 11 minutter. Grytebust rasende på lagkammeratene, og det jo mulig å forstå. Det flott spill. Korrekt vekta passning fra Leite, og se hvor alene Søderlund står på bakgrunnen der. Så spørsmålet om den var over streken der først. Det var nok ikke, så det blir... Det blir ikke Alexander Søderlunds scoring, jeg redd. Men det jo bare en parentes. Den aldri over streken, tror jeg. Grytebust slår den I ryggen på slik ting har utviklet seg med dansken ved roret. Så det ingen grunn til noe annet. Ingen grunn til noe annet. Se på Aalesund her da. Dette godt løst. Så det Segberg som ikke klarer å stokke beina. Får en avslutning til slutt her, AFK, men når aldri frem til Selvik. Veldig ukontrollert og stressende. Det Aalesund holder på med øyeblikket. Nytt balltap på egen banehalvdel. Løpstøl Eskesen mot Kitolano. Hvor den ballen? Der da! Søderlund! Søderlund! Og mannen har våknet for alvor. I ferd med å skyte Haugesund til ny eliteseriekontrakt. Alexander Søderlund har våknet. Det starter med en duell her. Eskesen som løper fra Kitolano. Må sette inn en takling. Så det bingo. Men det ingen tilfeldighet. Når ballen til slutt legger seg på høyre støveren til Alexander Søderlund. Da smeller det. Det smeller hardt og det smeller konsist og det smeller presist.
3-0 til Haugesund. I øyeblikket, med god grunn, en maktdemonstrasjon. En ny, enormt god omgang av FKH, Sancho Manuaran og resten av guttene. De leder 3-0. Vi setter over til Håkon I kommentatorbyrået. Ja, takk for det. Andre omgang sparkes I gang I samme øyeblikk. Et bytte for Leite. Så prøver vi her da. Gjør det. Strett på Grytebust som ikke gir noe retur heller. Tatt av Diop. Begge blir liggende. Utført også på Amidou Diop. Som skal slå frisparket. Ja, går for det faktisk. Ja, og Grytebust gir en retur. Han fanger den selv. Men så lenge har det ikke blitt kjempetur. Til Nikolai Hopland. Dommer mener at han har... Der kommer frisparket. Åh, tverrleggeren! Det et veldig godt forsøk av Kevin Krygard. Da skal Haugesund gjøre byttene sine. Tre bytter blir det faktisk. Skal også ha på Trond Nyhammer. Spennende 17-åring, Søderlund, plukkes av for Sory, Diarra. August Eskesens nummer kommer opp også. Bra match av Eskesen. To målgivende passninger I kampen. Stort smil på kjøpet også, fornøyd med... ...mot Diarra. Hva treffer den da? Ikke noe frispark. Diarra fortsatt. Kan avslutte. Finner en åpning der. Han treffer Hopland. Må stoppes av Magnus Christensen, så blir det frispark, og han slår bort ballen og får gult kort I belønning. Så nesten ut som han traff en hånd høyt der oppe I den duellen, litt vanskelig å si hvem sin. Og har Jai ledet litt øyeblikk der også, men Diarra fant aldri noe passning dit.
dum strategi av Aalesund når de har satt på Moctar Diop og prøvd å få lempa noen høye baller opp han. Jeg synes ikke de presise nok luftrommet heller. Gir Diop vanskelige arbeidsforhold med å hele tiden løpe mange meter for å komme seg til nedslagsfeltet til kula. Det disse små detaljene hele tiden som, som gir følgefeil og som skaper uryddig angrepsfotball for Aalesund. Ikke minst urytmisk. Her kanskje da, Karlsbakk prøver lykken. Hopland til Hammer. Det frispark for bortelaget. Fordelen der, men når det ikke så mye som skjer, og Hammer bare står og tråkker på ballen, så tolker Marius Lien dit hen at de heller kanskje vil ha det frisparket. Ser vi hvorfor her. En soleklar stempling fra Sory Diarra. Precis dødball da, så kanskje det kan skje nå. Karlsbakk har slått ganske god frispark så langt denne kampen, og den også god! Og der kommer reduseringen for Aalesund! Og det fra panna til Moctar Diop. Han har ekstrem kvaliteter akkurat I den delen av spillet. Ikke vet om berettiget eller ikke, men det noe I hvert fall der. Med et kvarter igjen I Haugesund, så det to mål. Bak for Aalesund. De skal jo aller helst vinne denne kampen da. Men sløft av Haugesund også som slipper. Enkelsen ser på Sory Diarra der. Helt alene men får ikke ballen fram. Her da! Men det nok for Kevin Krygård. Og da skal vel dette her være I boks for hjemmelaget. Det jo marginene spill fotball. Og de marginene de har veldig sjelden vært med I Aalesund denne sesongen. Det jo så lite om å gjøre at Diop blokkerer den avslutningen ned og tekker den på hockeyvis nærmest. Men kula presser seg mellom beina på Diop. Det heller ikke tatt ut nok fart av ballen til å forhindre at den går over streken. Og Haugesund igjen tre mål foran med 10 minutter igjen. Blitt plukket av her. Sander Innvær som har kommet inn. Med et nytt bytte også de. Kristoffer Ødemarksbakken som skal inn for Markus Karlsbakk. Sommere. Oi, det tilfeldigheter og flipperspill plutselig. Men den havner helt nede I kroken til slutt. Moses
Haugesund har lyst på en scoring til her. Ikke så veldig mye å tape nå de heller. Denne kampen virker å være forseglet. Stjerneballen har med seg Diarra ute til høyre. Han slår en sentralt også. Velger siste alternativet, men Aalesund får avverket den. Da har vi avslutningen til Huisman. Til 6 minutter her da. Haugesund kommer med mange spillere. Slipper den til Krusnell. Smart av Krygård. Kan få den igjen fra Krusnell. Her avslutning da. Skuddfinte. Grytebust står I veien. For Sander Innvær. Men her kommer en til. Og så Terkelsen! Ja, de bare hamrer og hamrer og hamrer. Til de får hull på byllen, nok en gang Haugesund skåret mot HamKam sist, skårer igjen her, sesongens tredje. Ser ikke ut at det noe offside heller vel. Troy Nyhammer som avslutter, skaffer I turen. Har hatt mange avslutninger. Husberg for Aalesund tar det hurtig opp og Moses slipper til Ødemarksbakken. Moses på inn I feltet. Får ball tilbake igjen. Ikke der. Treffer Aalesund med passninga. Så misser en fullstendig her Hopland. Krygård, skal dere sette punktum nå da, Haugesund? Slipper til Sory Diarra. Luke på Grytebust og 6-1 til Haugesund. For en bursdagsfeiring. For en kamp av Haugesund. For en kveld! Får han et gult kort her for å vise et eller annet budskap han hadde under skjorta si Sory Diarra. Mener at han ikke har dratt av seg noe trøy og godt kunne sluppet unna det. Haugesund-spillerne misfornøyde med Marius Liens avgjørelse. Ikke trodde de kunne ydmyke Aalesund noe mer, så setter de den. Han får rødt kort her faktisk også, ja. For han hadde det gule fra før. Konsert for den avgjørelsen, men der kampen